Hei, hei, og velkommen til Indigo i grønn. Dette er en bonusepisode. Jeg tenkte jeg skulle ta og si litt om litt sånn tanke og ting man bør tenke litt på når man skal begynne å spinne. Det er veldig mye som skjer når man skal begynne å spinne. Jeg tenkte jeg skulle bare gi noen tips, tenker jeg kan kalle det. Dette er mine meninger, og det er liksom ting sånn som jeg, hva jeg synes og hvordan jeg oppfatter det. Folk er veldig forskjellige, og det noen synes er fryktelig vanskelig, det synes noen er helt greit. Og det andre synes er helt umulig, det synes noen er, nå sa alle sammen to ganger. Men i alle fall, vi er forskjellige. Så dette her er mine tanker om det, og hva jeg tenker kanskje kan være lurt å ha med seg når man skal begynne å spinne. Og for all del, det er kjempegøy å spinne. Men det er veldig mye som foregår på en gang. Så det er greit å liksom redusere alt som gjør ting vanskelig, sånn at man kan sitte igjen, sånn at man ikke gjør det vanskeligere for seg selv enn strengt tatt nødvendig, sånn at noen ganger så gir folk opp fordi de tenker dette klarer aldri, fordi at de begynner på ting som er for vanskelig. Og da tenker jeg det er greit å gi en sånn, noen synes det er helt greit med store utfordringer, andre synes ikke det, så det er greit å gi en liten sånn tips om hva som kan være problematisk og hva som er helt greit. Sånn at man kan vurdere selv. Jeg har også vurdert litt, tenkt litt på hvor mye skal jeg bare ta det som er enkelt, eller skal jeg ta litt av hvert? Jeg kom til at jeg tar litt av hvert, fordi at det hender folk har utstyr, uten å ha begynt å bruke det. Og så hvis man da bare tar noen få ting, og konsentrerer seg om noen få ting, så nevner man ikke det utstyret som de har. Så jeg tenker at det kan være greit å ta litt av hvert. Så utstyr de har sett, og som de har hatt lyst på, og som kanskje kan være lurt å ta en liten vurdering på. Jeg prøver å gå gjennom litt av hva du trenger, og hva som finnes av muligheter. Jeg kommer sikkert til å glemme noe, helt garantert. For det gjør man jo. Men det er i hvert fall det jeg kom til å tenke på i første omgang, som kan være greit å tenke gjennom før man begynner på og lære seg å spinne. Ok, første ting man må tenke over er, skal man begynne på rock, eller skal man begynne på håndtegn? Det er lettere å begynne på håndtegn enn det på rock, tror jeg. Og grunnen til det, det er at i tillegg til det å lære liksom, å spinne og få tråden jevnt ut og sånn, så må man også forstå giring, og man må forstå inntaket. For rocken er en mekanisk dings, og det er ting som er vanskeligere å spinne på rock enn det å spinne på håndtegn. Rock går veldig mye fortere enn håndtegn. Da jeg begynte å spinne, så regnet jeg vel ut at det tok meg 4 ganger lengre å spinne opp på håndtegn enn på rock. Nå er nok forskjellen mye større, fordi at jeg blir flinkere på rocken. Men det er mye lettere å begynne å spinne på håndtegn. Nettopp fordi at du må avpasse giringer og inntaket samtidig på en rock. Det er ikke mulig. Lettere hvis du har noen som kan det med deg, sånn at når du begynner å spinne, så er dette innstilt på forhånd. For det er det ofte ikke når du får rocken. Men ikke umulig å få til. Og hvis du er av typen som ikke synes det er noe problematisk med gir, så er litt mekanisk, så er dette ikke noe problem. Hvis du synes det er litt sånn kinkig med gir, så kan det være lurt å begynne på et håndtegn først. Det er bare en tanke. Men det er på ingen måte umulig å begynne å lære å spinne på en rock. Overhovedet ikke. Men det er, du må skjønne det i tillegg til det å, spinne. Bare sånn at dere er klar over det. Ok, så si nå at vi skal begynne på en håndtegn. Jeg starter med håndtegnen for det enkleste. Det finnes veldig mange forskjellige håndtegner ute. Jeg har med noen her.
noen som kanskje lurt å begynne på, og noen som ikke så lurt å begynne på. Fordi at noen håndtegner spesialtegner. Og noen håndtegner greie startetegner, og noen håndtegner... ja, jeg skal ta med... Noen håndtegner ikke bra uansett hva. Noen av håndtegner kjempefine til det de er fine til, men litt vanskelige for alle andre. Og noen håndtegner har sine fordeler og sine ulemper. Ok, vanlige, du har generelt vanlige håndtegner, så er det to typer. Du har de som har en... gå litt den grunnen, som har en sånn i bånd, som har hjulet i bånd, og som har en krok på toppen. Dette var den jeg lærte å spinne på. Det var en jeg fikk da jeg var 15 år gammel, men jeg fant hjul. Så jeg var vel over 40 da jeg begynte å lære å spinne på. Dette var den jeg lærte å spinne på. Og så har du de jeg tenker jeg kan... Tok jeg ikke fram den? Vet du hva? Hva skjedde med meg nå? To sekunder skal jeg fyre. Nå har jeg klart å surre bort den håndtegnen jeg hadde tenkt at jeg skulle anbefale dere å starte på. Sånn kan det gå. Vel, jeg tror jeg kan klare å prate om det uansett. Ok, det var den jeg startet på. Har hjulet nede. Så finnes det en del håndtegner. Jeg har tre forskjellige her. Tre forskjellige størrelser. De har hjulet oppe. De har kroken her oppe. Jeg synes det er helt irrelevant. Noen liker bedre det ene enn det andre. Jeg kan gjøre begge deler helt greit. Det er ikke noe problem for meg. Disse her er alle sammen håndtegner. Som man kan vise på den største. Hvor man klarer å vise noen ting som helst. Skal vi se. Det man gjør er at man... Jeg kan vise. Det finnes et hakk i tegnen her. De er veldig fine. Så du putter tråden din gjennom, og så hekter du den fast opp i hekta. Og så gir du den, gå litt bakover, spinn. Og så spinner han tegnen din. Dette her er begge deler veldig fine håndtegner å spinne på. Denne her, jeg kan snakke om den etterpå. La oss si det var en billedtegn. Men billedtegn er ikke nødvendigvis dårlig tegn. Sånn, så en annen ting man ser ofte, det er sånne tyrkiske håndtegner. De har ikke krok. Der må man lage en sånn knute. Tallstikk øverst. Det er, der er, ok, her er ansiktet mitt alt for mye i veien. Jeg tror ikke han klarer å fokusere, for det er for mye ansikt her. Men den har et hakk øverst, hvor man lager, skal ikke gjøre det nede, skal prøve å lage et halvstikk. Sånn her, og så går man inn i hakket, og det er ofte litt vanskelig å få til. og det er noe av ulempen ved denne her håndtegnen, det er at den knuten ofte går opp. Og så spinner man den. Ulempen med denne håndtegnen her, skal jeg begynne med det med en gang. Det er at når du ser på, så ser du at knuten, som er klar for dette fint, sitter på siden, den sitter ikke rett over, den sitter ikke midt på toppen av spissen, den sitter på siden. Det gjør at håndtegnen når den går rundt, har et tyngdepunkt som er ørlite til siden. Hvis du er vant til å spinne, gjør det ingen annens ting. Kan være tungt å lære å spinne på. Også fordi knuten har en tendens til å gå opp. Så dette her... Det er helt fint hvis du har en, men hvis du skal kjøpe en første tegn, så vet jeg ikke om jeg vil kjøpe en sånn en. Det kan du godt gjøre, men det kan være litt utfordring med den knuten. Den har en tendens til å gå opp. Og den går opp for meg fremdeles, og jeg har spinnet mye på håndtegn. De finnes også i forskjellige størrelser, så jeg bryr meg ikke så mye om det. Problemet når disse her går i bakken, de går i bakken. Du må regne med at håndtegnen din går i bakken. Så ikke begynn å spinne på en fryktelig dyr håndtegn. Det finnes veldig dyre håndtegner. Og det finnes billige håndtegner. Ikke begynn på en alt for dyr en.
Det finnes forskjellige størrelser på den. Minste jeg har er, ikke bare mine, den er mikro. Ikke start på noe sånt. Det vil være kul i havet mulig å starte på noe sånt. Årsaken er at, ja, en ting er knuten og tyngdepunktet, og du merker det veldig godt på den lille her. Andre er at den vil ikke spinne veldig godt, for den er pitteliten. Den er kjempekul å ha i veska. Den kommer med, altså hvis du kan spinne, er den helt fin. Men du må spinne tynt, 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 ellers er det helt umulig. Tynt og fint. Den er så pitteliten. Den er, hvor mye var den? 5 gram, var det det? 5,41 gram med denne her. Kom i en boks. Du kan ha hele spinneprosjektet litt i... Jeg har en liten kashmir-dott oppi her. Hele spinneprosjektet ditt går opp i en sånn liten boks. Og du kan ha den i veska. Kjempekult. Og det er en veldig fin reisehåndtegn. Men da må du kunne spinne. For all del, kjøp den, men ikke regn med å kunne spinne på den. Sånn riktig med en gang. Litt øvelse først. Altså det som skjer når man starter å spinne, er at man spinner tjukt og ujevnt. Sånn er det. Du spinner ikke fint med en gang. Du må regne med litt at du spinner litt effektgarn i begynnelsen. Ingen problem med å spinne effektgarn. Det er kjempekult når du strikker det opp. Jeg har ingen problem med effektgarn. Nå har jeg prøvd å gå på kurs for å lære å spinne effektgarn igjen. Det er litt vanskelig. Men det tar ikke fryktelig lang tid før man kan spinne på en sånn tyrkisk kontein. Men litt tid. Problemet med disse her er når de går i bakken. Og det må dere vite. At når de går i bakken, så får de gjerne en, hvis de går i bakken der. Se, denne her har gått i bakken et par ganger. De går i bakken selv etter at du kan spinne. Sånn er det bare. Spesielt disse tyrkiske. Kanskje man kan få en... Nei, den er ikke... Der fokuserer den. Så den har gått i bakken noen ganger. Det som skjer da, er at denne her går nedover, og så setter den seg fast. Og så får du den ikke av etterpå, for den skal du ha, når du skal ta av, nå tok jeg den litt hardt ned da. Det var kjempeløtt. Når du skal på en måte, når du er ferdig med å spinne, så tar du av denne her, sånn her, og så kan du ta av hele greia, og så kan du ta, så har du et nøst i bånd. Så de er veldig fine, og du trenger liksom ikke nøste opp, det må du på de andre. Jeg skal vise hva man gjør, ikke jeg sitter der og... Kanskje hvis jeg går lengre bak. Vet du hva? Hvis jeg spikker denne her mer, det skal jeg gjøre først, denne veien her, så får dere ikke med helt toppen av hodet mitt, men dere får mer av hendene mine. Så veldig fine, utrolig praktisk, jeg bruker disse mye. Når jeg bare skal spinne noe fort med håndtegn, så er det disse tyrkiske jeg bruker. Men de kan være litt kinky å lære på. Kjempeskule, veldig, det at du lager et nøste direkte på, det du gjør er sånn nøste som du kan dra fra midten, lager du direkte på denne her. Og det er veldig praktisk. Jeg skal forklare litt hvorfor etterpå. Men, fordi knuten ofte går opp, og tyngdepunktet sitter litt på siden, og når du detter i bakken, så låser de ofte fast toppen på denne her. Det du gjør, hvis det ikke er at du legger den i frysen. For da krymper veien. Og den veien i denne her, på grunn av retningen på fibrene, krymper ofte mer enn retningen enn disse her, og da får du de ofte lettere. Det er tips hvis de går i bakken og de sitter fast. Men disse her, kjempefine. Men jeg vet ikke om jeg ville begynt å lære å spinne på dem. Dette er mer enn sånn veldig fin å ha etterpå. Ok, og så, dette er sånne generelle håndtegner. Så har du en del spesialtegner, som dere kanskje vil se. Det ene er sånne støttetegner, som sitter i en krok, og som du spinner, jeg er ikke noe flink til å spinne på støttetegn, som du sitter og spinner, kanskje man får det med, sånn her, inne i hånda di. Og så må du sitte og, nå ser dere toppen, dere ser ikke bunnen, så må dere sitte og trekke der. Ulempen med disse her, de er kjempefine. De er utrolig flotte og vakre å se på. Jeg har to stykker, en litt mindre, en litt større. Problemet med disse her er at du må... Normalt når du spinner, så kan du bruke to hender til å dra ut fibrene med. Etter hvert som du spinner. Med disse her, så må du bruke en hånd til å dra fibrene med.
ikke mulig å lære, og det er mange som har lært å spinne på det, men hakket, nei, fire hakk vanskeligere, i hvert fall. Jeg sliter enda med det. Så, og jeg har spunnet noen år. Det er jo fordi jeg ikke har gjort det veldig mye. Hvis du lærer deg å spinne på dette, så er det jo... Men det er jo... Det er jo ikke det enkleste å lære på. Fordi du må bruke bare, du bruker bare en hånd til å, jeg bruker da venstre hånda, til å både trekke og fordele fibrene. Det krever mye av fibrene. Det må være løse fibre. Nå fløy det en fibre så bak det. Det må være løse fibre. Det må være, de må være organisert på en spesiell måte. Og de må gjerne være korte og fine. Da vil dette her være greit å spinne på. Men det er ikke noe å spinne spelser på. Og det er, ja, jeg vil si at det ikke er noe å begynne på. En annen type spesialhåndtegn. Jeg tenkte jeg skulle vise det i tilfelle dere har vært borte i det. Dette her er, det kom i en veldig fin boks. Jeg kom fra India. Dette er en taklig spinner. Det er en liten metallspinner, den skal også i en sånn her, det er også en støttetegn. Men du holder den ikke i hånda di sånn som du gjør de andre her. Har du en hukk på... Så dere... Ja, det er alltid litt uskap fordi at hodet mitt... Ja, det blir... Det blir litt uskap, så han fokuserer andre plassene. Så du hukker liksom tråden din i den. Så du skal holde den nedover, men du støtter den i en sånn liten skål, og så holder du den oppover, sånn at du kan dra den langt. Og denne her er en spesial spindel, og den brukes til å spinne bomull. Eller generelt korte, løse fiber er den laget for. Den går kjempefort rundt, og den har tyngde, så derfor må den stå i en sånn dings. Utrolig spiss igjen, den stikker du deg på, og den er laget, den er spesielt laget for å spinne bomull på, så det vil jeg heller ikke anbefale. Så hvis du får tak i en taklig spindel, så er det absolutt verdt å ha. Det er en kul sak, fine bokser er det også, kom rett fra India, men vanskelig å begynne å spinne på, heller ikke noe, du kan sikkert spinne andre ting på den. Hvis jeg støtter tegneren, tror jeg er tyngre å spinne, her bør du spinne fine fibre. Men, så jeg ville ikke spesialtegne, ikke takle, ikke støttetegne, jeg vil ikke starte der. Det er tungt å starte på. Jeg vil nok heller ikke starte med en tyrkisk spindel, men jeg det tar ikke fryktelig lang tid før dere kan gå over på den. For å si sånn. Det går an, men du må regne med å gå i bakken. Generelt må dere regne med at håndtegnene deres går i bakken. Så ikke kjøp for dyr en. Så denne har tenkt å vise dere var en Ashford håndtegn. Som jeg har også, som er en veldig fin begynner håndtegn. Som ikke er fryktelig dyr. Spinner godt. Men jeg har klart å rote den bort, mens jeg pakket frem. Jeg har sikkert hatt den i hånda, så gått ut og funnet noe annet, og så har jeg lagt den fra meg en eller annen plass jeg kunne. For mitt bare liv ikke finner den. Men ikke alt for dyr. Fordi, som sagt, det går i bakken. Prøv å finne en med krok. Sånn krok på toppen, eller i bånd, altså en eller annen plass. Krok, det er alltid på toppen. Kroken er alltid på toppen. Med krok. Og så balansert som mulig. Gjerne med et sånt hakk som denne her har. Det gjør at den ikke får noe ekstra tyngde på utsiden, sånn at den spinner jevnt og fint. Jo jevnere den spinner, jo lettere er det å spinne på den. Så det er forskjellige størrelser, så tenkte jeg skulle si litt om det. Ikke for stor. Kom an på hvor tjukt du skal spinne også. Jo tjukkere du skal spinne, jo større spindel. Jo finere og tynnere, jo mindre. Står det på hvor mange gram disse her har? Nei, de har det ikke. Men generelt, greit å starte på en sånn midt på treet, for man spinner litt tjukt i begynnelsen. Så rundt mellom 25 til 35 gram.
er stort sett greit i begynnelsen. Men som sagt, ikke for stor. Rundt 25 gram er greit. De små her, de veier ikke så mye, så de er veldig fine på tynne, fine, korte fibre. De store her, de er fine på lange, tjukke fibre, og til å tvinne to tråder sammen, når du skal tvinne sammen til et garn. De som midterste er fine til å spinne de første garnene på. Gitt at du ikke har for eksempel spelsau hvor du har karet sammen ytterull og innerull, da vil jeg kanskje gått på en litt tjukkere, en større håndtegn. Jeg lærte å spinne på håndtegn. Jeg hadde kjøpt meg rock, og jeg kjøpt meg håndtegn. Min rock hadde fryktelig mange gir. Jeg skal snakke litt om giring og rock etterpå. Så jeg bestemte meg for at jeg tror jeg går på en håndtegnstart og lærer der. Jeg startet som sagt på denne her. Da jeg begynte å spinne, så var hjulet der. Den har gått så mange ganger i bakken at hjulet har etter hvert krøpet nedover. Du kan se hvor hjulet en gang har gått her. Det er mørkere oppå der, og ikke noe kan se. Ja, jeg kan se forskjellen. Så hjulet har, fordi han har gått i bakken så mange ganger, du ser han er god og butt igjen her. Nå hvis han kunne klare å fokusere uten å fokusere på ansiktet mitt. Ja, god og butt igjen der. Den har gått i bakken, den gikk i bakken mange ganger, det er lett å spinne. Og det må dere regne med. Så ikke kjøp en for dyr håndtegn, men heller ikke en som er for klumpete. Det må være nett nok. Disse her, det er Magpie, de er kjempebra å spinne på. Ashford håndtegner nå, spinner godt. Men ikke ta de tyngste. Gjerne ha en litt tyngre en til å tvinne garnet sammen med. På disse her må du faktisk nøste av garnet. Du må nøste det i et nøste, og så må du, når du skal sette sammen to og to. Eller så kan du lage deg en sånn, det er litt vanskeligere på disse her da. En sånn, her må du sette ned i et eller annet, sånn at du kan på en måte dra de ut. Og så etter hvert som du, så må du nøste det opp etter hvert som du spinner da. Men jeg skal ikke lære dere å spinne, jeg skal bare snakke litt om utstyr i dag, tror jeg. For ellers tar det for lang tid. Det vil ta hele dagen. Så det er litt om håndtegnet. Og hva jeg tenker kan være lurt. Start på en midt på tre håndtegn. Ikke de minste, ikke de største, litt avhengig av hva slags type fiber du har. Har du litt røft fibre, så kan det være greit. Nå snakker jeg med ryggen til kamera, det er kjempelurt. Da kan det være greit å starte på en litt større håndtegn. Og det er fordi du trenger litt tyngde for at den skal klare å spinne selve fibrene dine. Ok. Håndtegnet, håper jeg har fått litt av det, så rocker. Ikke mulig å lære å spinne på en rock. Det finnes i hovedsak to typer rocker. Det er to skutter. Jeg hadde ikke tenkt å ta med rocken min bort, men her er jeg tenkt at jeg hadde ikke. Det er rocker, sånne trørocker med pedale. Jeg har en moderne rock her. Dette her er en Maya Craft Rose. En veldig fin rock. Og så har du elektriske rocker, jeg har litt av hvert. Denne her er litt tung å dra med seg på tur. Derfor har jeg en litt mindre enn til å ta med meg på utespinning og sånn. Her, på disse her, kan vi se giringen fort. Kanskje her. Her sitter giret. På den rocken her. Da vi ser det. Det sitter forskjellige steder på forskjellige rocker. Her på den rocken her, sitter det der. Dette er en ganske liten. Dette er som gir på en sykkel, rett og slett. Den har jeg kjøpt ekstra, fordi jeg ofte spinner tynt. Jo mindre sånn girdings, jo tynnere spinner den. Så har jeg den kommerokken. Den er litt større. Den kommerokken, den her. Du ser det er som gir på en sykkel. Og så har jeg en enda større en. Så denne her rock, jeg kjøpte meg en rock som kunne spinne veldig mye forskjellig. Alt fra denne her er til å spinne tjukt effektgarn på.
Dette her en sånn midt på treet, et midt på treet gir. Denne her for å spinne tynt garn, og så har jeg et eget hode for å spinne ultratynt. Jeg spinner mye tynt. I tillegg så har denne rocken her gir, ekstra gir her. Så generelt, jo mindre omkrets det på giringa, giret ditt, det som på sykkelen, jo fortere går det rundt. Jo tjukkere det jo saktere går det rundt. I begynnelsen bør det ikke gå for fort. Kjempeviktig. Går det for fort i begynnelsen, så får du ikke trekt ut fiberen. Det blir bare en som står sånn knute, du får det ikke ut. Så det må dere passe på, at når den første rocken dere har, må kunne spinne tjukt garn. Veldig viktig. Og det giret bestemmer hvor fort denne dingsen her går rundt. Det er vingen. Den er den som tynner tråden rundt og rundt og rundt. Jo fortere den går rundt, jo fortere, jo hardere tvinn får du på tråden din. Når du har fine fibre, tynne fibre, glatte fibre, må du ha mye tvinn. Har du grovere fibre, har du lengre fibre, jo mindre tvinn trenger du. Og spesielt i begynnelsen, jo tjukkere garn du spinner, jo mindre tvinn. Jo tynnere garn du spinner, jo mer tvinn. Så dette er giringa på en vanlig rock. Så har du giringa, dette blir mye informasjon, dere får gjerne bare ta det i forskjellige. Så har du, på elektrisk rock har du ikke giring. På elektrisk rock så har du den her, som gir hvor fort det går rundt. Dette er bare en speed, dette er bare en sånn, det er litt som elektrisk bil på en måte. Du girer ikke, du bare har en sånn speed dial. Så hvis du går saktere, midt på treet, veldig fort. Så den bestemmer hvor fort det går, så det er litt lettere. Den andre ting du må passe på, det første du må passe på når du begynner, er at det ikke går for fort rundt. Går det for fort rundt, så får du bare en stor knute med fibrene dine. Det blir ikke sånn krøllet borti der, det skyldes noe annet. Det blir bare en sånn knute, du får ikke dratt ut fibrene dine. Hvis du begynner å krølle seg veldig bort dette, hvis du klarer å dra ut fibrene, men du krøller seg en sånn stor krøll, så er det fordi inntaket ikke går fort nok. Du har en sånn snelle, og den går rundt i en ulik takt enn vingen din. Og forskjellen på vinghastigheten og snellhastigheten, nå har jeg en sånn, alle mine rocker har brems på selve snellene. Det finnes forskjellige typer bremser, men generelt så har du en knapp ved siden av, som du kan stramme eller slakke. Hvis at det hoper seg opp med masse krøllete tråd, som ikke går inn på snella, så må du stramme denne her, den knappen her. Hvis det går for fort inn, hvis den drar for hardt, sånn at du ikke klarer å holde igjen, så må du slakke den. Kjempeviktig. Og begge to, både hastigheten og inntaket, må være korrekt, ellers så klarer du ikke å spinne. Uansett hvor flink du er, så klarer du bare ikke å spinne. Så begge de to tingene må være korrekt. Så generelt, hvis alt bare knuter seg ved fibrene, så går det for fort rundt. Da må du gire ned eller opp eller ned. Du må ha en større omkrets på giret ditt. Du må sant, ikke gå så fort rundt. Hvis du får masse krøllete tråd som ikke vil inn på snella, så må du stramme til på den skruen som bestemmer inntaket der. Det kan, uansett hva slags type brems du har, så har du som regel en skrue som du kan stramme på siden, ofte på høyre siden. Som regel, jeg har i grunn aldri vært med på, men jeg har ikke prøvd alle rock i denne verden heller. Men som regel ligger så er det en knapp på høyre siden som du kan stramme på, og da vil han dra fortere inn. Hvis du slakker den, hvis det drar for fort, så bare slakker du den, og så går du saktere inn. Da lugger han ikke så hardt. Så det var rocket. Helt greit å starte å spinne på en rock, men hvis du synes dette med giring er litt sånn kinkig, så er det kanskje lurt å starte på en håndtegn. Uansett så er det fint å kunne spinne på håndtegn. Jeg liker det, så jeg begynte å spinne på håndtegn.
Når det gjelder å lære å spinne, så er det 10.000 videoer der ute. Så det jeg anbefaler å gå og se på det. Det er en metode som kan være veldig kjekk hvis du synes det er vanskelig. Med håndtegn, det er gjenspinn. Holde på der siste enden av tvinnene. Gjenspinn, stopp den, og så drar du ut. Til det kjenner at det ikke er så veldig mye mer tvinn igjen. Holder der, ja, så må du nøste opp der på håndtegnen. Så gir du en spinn på nytt, og så kan du stopper den, og så drar du ut igjen. Og etter hvert så vil du klare å sette den i spinn, og så dra samtidig. Men det er en øvelsesak. Jo, en ting til jeg skal snakke om, og det er hvilken vei du spinner. Det er litt viktig. Man snakker om, skal du spinne, fordi at ofte så spinner man en vei, og når man tvinner sammen to tråder som man har spunnet til et garn, så går man andre veien. Ofte, så når man skal lage strikkegarn, så spinner man med klokka, og så tvinner man mot klokka. Og grunnen til det er at man vil ha et garn som ikke på en måte anspinner, går opp igjen. Tvinninga går opp igjen når du strikker med det, sånn at det går samme vei. Du merker det når du legger opp, så merker du at den ene, den du legger opp med sånn lang tråd, sånn to tråd som du longtailkasteren, som de kaller på norsk, nei på norsk, godt norsk, så merker du at den ene, den på en måte løser seg opp, så du må slippe den litt eller annen tinn tilbake igjen. Det samme merker du når du syr. Og det er fordi at hvis du skal spinne brodertråd, så bør du gjøre det motsatt vei. Og hvis du skal spinne garn som skal brukes til tvebåndstrikk, så bør du også spinne det mot klokka og tvinne det med klokka. Og det er fordi at ellers så løser det seg opp mens du jobber med det. Og samme, motsatt, når du skal spinne garn som du skal strikke med, så bør du spinne det med klokka og tvinne det mot klokka. Ellers så vil det løse seg opp når du jobber med det. Samme både med strikking og hekling. Hvordan dette er for folk som er kjevhent å gjøre det motsatt vei? Det vet jeg faktisk ikke. Kanskje. Jeg skal ikke tenke på det. Da må jeg tenke mer. Men i hvert fall generelt strikkegarn. Du spinner med klokka. Det de på. Hvis du har en elektrisk spinner, så kaller de det S eller Z. Da må du spinne Z. Og så må du tvinne S. Z er med klokka. Og S er mot klokka. Så du spinner Z og tvinner S. Spinner med klokka og tvinner mot klokka. Kjempeviktig. Ellers vil garnet gå i oppløsning når du strikker med det. Det var det. Det var det jeg skulle si om spinning og tvinning, tror jeg. Og så en viktig ting. Det er fiber. Hvilke fiber man skal begynne med. Det er veldig mye fiber, og det som er med spinning er at du kan få sånne fantastiske fiber. Så her har jeg for eksempel kashmir. Nå kommer det, hvis du har hodetelefonen på, så kommer det svære knirking nå, fordi jeg har mye pose. Så kanskje lurt å ta av hodetelefonen hvis du sitter med hodetelefonen på. Dette her er en kashmir. Dette er vel også en kashmir. Kjempefint. Dette er en hvit kashmir, den andre var litt grå. Du kan få brun kashmir. Dette her er en kjempefin, skal bare holde på prisen da, kanskje. Med merino, topp og silke. Det er, ja, mange forskjellige farger, og de er kjempefine. Så finnes det, disse her er, ja, de er litt mindre vanlige, så de tar etter hvert. Dette her er bare en vanlig topp. Dette her er en Corydale. Kan jeg vise den veien. Dette er en Corydale topp. Kanskje jeg skal ta over. Jeg vet ikke. Her, det er litt billigere enn den silke merinoen. Jeg skal vise litt nærmere hvordan toppen ser ut etterpå. Altså, det som er kjempefint når du spinner er at du kan spinne sånn som... dette er dyre saker. Muga silke. Kjempe nydelig silke. Dette her er Eri silke. Gul silke. Tillegg til hvit silke da, selvfølgelig. Og kokong, og ja, litt av hvert.
Det er ikke genser hvor du kan få tak i. Kan spinne. Dette her er... Dette her er... flaks. Dette her er lin. Masse utrolig gøy man kan spinne. Men de er ikke så vanlige. Men det som er vanlig, det kan jeg gå på det som er vanlig. I stedet for alt som er uvanlig. Ok. Vanlig er sånne toppe i topp. Nå snakker jeg fagspråk. Nå kommer det til å knirke litt. Advarsel, du skal ta det litt unna. En topp. Det er en sånn lang pølse. Skal vi se om vi kan finne enden på den. Her er den. Det er en sånn lang pølse med fibre som er kammet. De er kjempefine å starte å spinne med. Lette og hvis du synes det er litt vanskelig å dra fra helt toppen, så kan du bare ta av en bit. Sånn her. De er litt lange, denne fibren her. Og så kan du spinne fra denne her. Ikke begynn med for lange fibre. Har du lange fibre, så er det vanskeligere å spinne. Så da må du holde hendene så veldig langt fra hverandre. Tips. Hvis du har for lange fibre, brett den i to, og spinn fra toppen. Eller fra bretten. Du kan holde en finger, men du trenger ikke ha fingeren der i det hele tatt. Bare brett den sammen og spinne den sånn. Mye, mye lettere. Dette er det der oppe etterpå. Det blir for mye rot. Ok. Jeg kan snakke om hva som er lett å spinne, og hva som er vanskelig å spinne etterpå. Her har jeg en halv kilo. Shetland, dette her. Veldig fin. Dette her, jeg vet ikke om det står mikronen på denne her. De er, nei. Denne her kjennes ut som den ligger rundt 25 mikron. Mikron er et begrep dere kommer til å komme bort i nok spinne. Det har noe med tjukkelsen på fibrene å gjøre. Jo lavere mikron, jo tynnere er fibrene. Jo tjukkere er de. Jo lavere nummer på mikronen, jo mykere garn, jo vanskeligere er det å spinne det. Jo tjukkere det blir, jo vanskeligere er det å få et godt mykt garn. På begynnelsen så spinner man ofte litt tett, og da får man egentlig tau. Så det lureste er å begynne på en fiber som ligger rundt 4-25 mikron. Da klarer du å lage et garn som er deilig og mykt, samtidig som det ikke er så tynne fibre at det bare går i oppløsning i hendene dine. Jo kortere fibre, hvis det er for kort eller for langt, eller for mykt eller for hardt. Så du må ha altså middels fiberlengde, middels tjukkelse. Det er det letteste å starte på. Og nå er det vanskelig. Jeg startet på en Blueface Lister, som er en langhåret sauerase. Og litt tynn i fibrene. Sleit litt. Helt til jeg fant ut at jeg kunne... Hvor gjorde jeg den biten jeg tok av? Helt til at jeg kunne ta og dele det opp, og så bare bette de to. Da gikk det. Og Gud, jeg sleit. Jeg banna, og jeg skal ikke si hva jeg gjorde. og håndtegnen min gikk i bakken, og gikk i bakken, og gikk i bakken hele tiden. Når den går i bakken, så er det fordi det er for lite tynn i tråden din. Da må du tvinne den, da må du igjen mer spinn. En annen ting man finner mye av, det er sånne fargetopper. Sånne flette, sånne fargeflette. Som det her. Har et par X her. Som er håndfarger. Med mindre, det her kommer det jo sammen på fibrene over dyktig den som farge er. Men ofte, så spesielt hvis du har litt myke fibre, som tover lett, så vil det være litt vanskelig å spinne med disse her. Fordi at de vil litt tova ytterst i pølsa, i toppen. Og da er det vanskelig å trekke ut fibrene. Så jeg vil nok ikke starte med en sånn. Det er en sånn man gjør etter hvert. Når man har lært å spinne. Ikke start med disse. Akkurat nå viser jeg noen som er veldig greie å spinne. Men mange av de er ganske kinkige å spinne. Sånn som
Sånn som den nuben du får kjøpt på Fortuna for eksempel, den er litt kinky å spinne, for den er laget på en veldig fin og fluffy og deilig merino. Men den blir veldig fort tova, så den er litt tova ytterst i pølsa, så den er litt hard å spinne. Men det er verdens nydeligste fiber, så det er verdt det når du er ferdig. Det er fantastisk fiber, sånn at det blir et utrolig fluffy, deilig, mykt garn når du er ferdig. Men den har veldig, den veldig fin merino, veldig lav mikron på den. Og merino tover kjempelett. Så når dere har lært å spinne, kan dere gå til disse nubene. De er kjempefine, og de blir kjempevakre, og et fantastisk garn av det. Men ikke noe å begynne å spinne på. Det er litt som alle disse tingene her som jeg viser dere. Kjempefine verktøy, men det er ikke det du begynner på. Kjempefine fibre, ikke det du begynner på. Jeg vil foreslå at dere begynner på en Shetland, eller en, nå var denne her fryktelig lang, denne her da, Corriedalen. Denne var lang, det hender Corriedalen er lang i fibrene. Du vet aldri det. Ofte er Corriedalen litt kortere i fibrene. Det du vil er fiberlengde som er såpass omtrent. Denne her er så mye for lang. Så den Corriedalen her var fryktelig lang, men normalt er Corriedalen litt kortere enn det her. Så Corriedal pleier å være greie. De er greie i mikron. Du ser den er litt røffere. Men det er klart, Corriedal kan du være uheldig med, i den forstand at den sauen som akkurat var her, og hadde litt lange fibre, samme med Shetland kan du, men stort sett greit. Skal vi se om vi kan få dratt ut litt av den Shetlanden her. Skal vi se. Vi ser på lengden på disse fibrene. Så er den fin lengde. Dette er fin lengde å begynne å spinne på. Er det kortere enn dette? Er det vanskelig? Er det lengre enn dette? Se forskjellen på de to. Sånn. Så den cordialen var litt kinky. Denne her, Shetlanden her, veldig fin. Shetland er veldig fin. De har omtrent samme mikron. Ja, denne her er kanskje rundt 4, denne er 5, 26. Så vidt jeg kan kjenne på det. Dette her har vært nok en eller annen bok av noe slag. Jeg vet ikke om det er det. Det var bare tull. Dette vet jeg ingenting om. Men Shetland er stort sett veldig fin. Start på en Shetland. Shetland er heller ikke spesielt dyrt. Corriedal pleier å være greie. Disse her er silke merino. Merino er ofte kinky. Silke er ofte kinky. Silke er ofte lange fibre, men ikke disse her. Der tar de rest silke og putter oppi. Disse her er ofte litt vanskelige å starte på. Så når du har gjort noen en stund, så kan du over på sånne ting, men ikke start på det. Start på en norsk hvit sau er også helt greit. Ikke start på sånne fibre som har lange fibre, sånn som spælsau, som har lang, kort underfibre og lang overfibre, krever litt. Du kan alltid, men det krever litt. Du må være oppmerksom på at det kan bli litt tau av det. Den er overrullet ganske grov på norsk spælsau. Så, nå har jeg vist litt forskjellige fiberprepareringer. Dette her er en, apropos spælsau, så er det et gammelt norsk spæl, som jeg har kjøpt på, her har jeg vel kjøpt på, det er ikke så lett å få tak i gammelt norsk spæl, de har fått det på spinnvilt nå, så har de en topp av gammelt norsk spæl. Denne her har jeg fått ikke Stjørdal, oppe i Trøndelag, så finnes Selbø spinneri. De lager dette her, er et karebånd. Eller et forgarn. Karbon er litt tjukkere enn forgarnet, men generelt. Og så har du også noe som heter kareflak. Dette her, husker jeg ikke hva. Det var bare noe ekstra jeg fikk. Dette her er kareflak. De ligger som sånne her. De er også helt greie å spinne. Kanskje ikke det du bør begynne på. Topp er nok det letteste å begynne på. Og gjerne rive av en bit på toppen.
Sånn at du ikke sitter og spinner rett av toppen. Det kan du gjøre etter hvert. Ta og rive av en liten bit. Altså. Ha det bare en liten sånn fiberbit du spinner av ganger. Så oppsummering. Utrolig mye kule fibre der ute. Ikke start rett på de kule fibrene. Det kan være kinkig. Sånn som, ikke for fine, sånn at kashmir, vanskelig å spinne. Angora, vanskelig å spinne. Kashmir er vanskelig å spinne fordi det har korte, fine, tynne fibre. Angora er vanskelig å spinne fordi det har glatte fibre. Også korte fibre. Silke er vanskelig å spinne fordi det har fryktelig glatte fibre som er kjempe, kjempe lange. Du må holde hendene dine fra hverandre, kjempe langt fra hverandre når du spinner. Så jeg ville starte på noe midt på treet. Nå var det jo veldig dumt at den Corrie-delen jeg fant fram hadde lange fibre. Da. Den første Corrie-delen jeg har vært med på som har så lange fibre. Normalt så har de kortere fibre. Normalt har de fibre omtrent som Shetland har. Så Shetland er en fin start. Finn noe sånn i den duren. Corrie-del, Shetland, start der. Det finnes en del andre også, som Paul Worth er jo ganske greit å starte med. Lengde og tekstur blir ganske mykt og fint. Ja. Ikke start aller først på sånn fin malte flette. De kan du komme til etter hvert. For hvis det er de dyre, veldig dumt å gjøre de første garnene dine på dyre greier. For det andre så er de litt kinkere å spinne enn sånne enkle fibre. Hvis du synes det er mye å kjøpe en halv kilo sånn som dette her, så er svaret ikke hvis du skal lære å spinne. Du må gjennom en del kilo før du lærer å spinne, for å si det sånn. Jeg tenkte det veldig. En halv kilo, herregud. Ja, det tok meg en halv kilo å lage et relativt jevnt garn, i hvert fall. Så ikke tenk på det som fryktelig mye. Da rydder jeg opp etterpå. Så, ja. Så, oppsummering. Hvis du ikke har noe problem med giring, kan du begynne å spinne på en rock. El-rock er fine. Og ja, det glemte jeg å si. Tjukkelsen på garnet. Men du må passe på at det hullet som går inn her, kan ta litt tjukt garn. På en sånn el-rock som dette her, jeg har jo alltid inn en sånn, så er den... den glemte jeg å ta ut. Nei, fordi at jeg har den aldri ute. Det er en propp her som du kan ta ut, som gjør hullet der mye tjukkere. Ellers så har det ganske stort hull. Du må også passe på at disse her er store nok til at du får klumpene dine gjennom. Jeg vet ikke om jeg skal gå gjennom. Jeg har litt forskjellige utstyr. Noen har sånne topper. Hvis du skal spinne effekten, så er det fint med sånne topper. Der går det mye gjennom. Det hullet der er ikke det du fester det på. Dette er det tråden går gjennom. Du ser den store, fine hull som den går gjennom. Mens noen har veldig sånne som er brennende, jeg har ikke tatt det fram, for jeg hadde ikke tenkt å si så mye om det. Jo, det jeg skulle si noe om til slutt, det var hvilke rocker, hvis du skal begynne på en rock, det sa jeg ikke nok om. Jeg har sett grunnen til at jeg startet denne her videoen, at jeg så veldig mange skulle lære seg å spinne. De hadde kjøpt en sånn pitteliten nanowheel for å lære å spinne. Og jeg tenkte, nei, nå gjør du det vanskelig for deg selv. Det er veldig fint å spinne på sånne, de er veldig, men de er så knyttet små. Og det, alt er så knyttet smått. Og når du begynner å spinne, så lager du store, tjukke kladde, tykt og tynt, og gjerne med litt for mye tvinn. Og de setter seg bare fast. Og du kan jo ikke spinne noen ting før disse pittesmå snellene er fulle og sånn. Nanowheel er veldig fin for når du kan spinne, du skal spinne tynt.
ellers ikke. Det er en kul liten sak for noen som kan spinne. Det er en kul liten sak for de som kan spinne. Ikke noe å lære å spinne på. En sånn her. Fin å lære å spinne på. Du må ha en rock. Du kan godt ha en rock sånn som rocken min. Men du må bare passe på at du har de girene som er store nok. Sånn at du kan få ned tempoet nok. Og at du har en vinge som har et stort nok hull til å ta inn den tråden du lager. Altså, det finnes mange Ash for Joy, det finnes mange, altså jeg skal ikke si navnet på ting, fordi at jeg kan ikke nok om forskjellige typer rocker, men du må bare sjekke giringa. 8-10, ja. Dette her er liksom giringa, 1-8, 1-6, 1-8, 1-10 er fint å ha. Denne her jeg har på, nei, den her fineste her, den er 1-42. Og da begynner vi å snakke tynt garn. Så du bør, ja, 1-12 er greit. Altså, i det området der. Der skal du være. Det står 1, og så sånn T, og så et tall bak. Og du skal ikke være sånn fryktelig mye over 10-12. Før det begynner å bli vanskelig å lære å spinne på. Så 1-32, da skal du kunne spinne. Så hvis du har, hvis du bare kan spinne det området der, så er ikke det riktig rock for deg. Det er rock som er laget for å spinne tynt leisgarn. Gamle rocker er laget for å spinne tynt garn. De var ikke laget for effektgarn i det hele tatt. De går savla fort rundt, og de har et heftig inntak. Og gamle rocker er ofte litt sånn, nå er ikke alle, for det er noen av de gamle rockene er linrocker, men jeg skal ikke snakke om det nå. Men generelt så er gamle rocker litt temperamentsfulle, kall det det. De er ofte litt temperamentsfulle. Så jeg vil nok ikke starte på en gammel rock. Jeg vil starte på en moderne rock. Du kan kjøpe brukte moderne rocker relativt billig. Bare pass på at ikke det har for. Jeg kjøpte en, når jeg kjøpte min, så kjøpte jeg en som hadde stort spekter av gir. Da kunne du spinne mye forskjellige, og ha mye forskjellige ekstra utstyr som du kan kjøpe til. Da blir rocken dyrere. Så hvis du ikke er sikker på om dette er noe du kommer til å gjøre, så er jeg ikke sikker at du vil kjøpe en rock som har det spennende i spinning. Da må du bestemme deg for, men uansett så må du starte på en lav utveksling. Sånn er det bare. For man spinner tjukt, det er veldig få som starter med å spinne sytråd. Hvis du har en gammel rock, så kan du stort sett bare spinne sytråd. Men hvis du har en rock som ikke har så stor utveksling, så kan du stort sett bare spinne tjukt. Men noen fibre vil også spinne tjukkere, sånn som sånne fibre som er litt grovere vil gjerne spinne litt tjukkere. Fine fibre vil ofte spinne tynt. Så det kommer an på både fiber og rock. Men det er derfor å lære å spinne er greit å gjøre på en sånn mellomgir og på mellomtykkelse på fiber. Start der, og så kan dere heller utvide horisonten så fort som dere har mulighet til. Ja. Nå har jeg sikkert glemt masse. Og det er sikkert mange som er uenige med meg. Både elektriske rocker, vanlige rocker er helt greie. Men i det hele tatt, start på midten på det aller meste. Og hvis du har sauskjæl, så må du ha kare. Det er helt fint norsk hvit sau. Kjempefint å spinne. Men du må kjøpe deg et par kare. Ikke kjøp deg kamme. Kamme er møkka dyrt. Du må ta en. Det er ikke det at disse er billige. De koster litt i år. Koster jo noe kanter, ja, mellom 500 og 1000 lapp. Altså, ekstra utstyr er dyrt. Dette er ikke en billig hobby, men det er en veldig fin hobby. Så, men det er klart at hvis du har sauskjæl, så blir det ikke så fryktelig dyrt selv om du må kjøpe deg et par karer.
jeg skal ikke vise mye kamera og sånn, det kan jeg vise i en annen episode, men det er en utstyrsintensiv hobby, men det er fantastisk gøy. Og du vil se spinnere som er helt gire, de har fått seg nytt leketøy. Ikke nødvendigvis det du skal starte å spinne på, men veldig gøy etter hvert. Det finnes uendelighet med morosaker du kan utvide horisonten din med etter hvert som du lærer deg å spinne. Og de aller fleste av de er kjempegøy. Jeg glemte nidjenodien min. Du må ha hispetre også. Det glemte jeg å si. Du må ha deg et hispetre. Og lage hispe på. Det bare må du ha. Den siste tingen du må ha. De koster ikke fryktelig mye. Du kan kjøpe på spesialforretninger. Da tror jeg har spesialforretninger. Jeg har, som sagt, jeg bor på Østlandet, så jeg har stort sett forholdt meg til spinnvilt, men jeg vet det finnes flere. Men jeg skal ikke tørre å si noe, der må jeg sjekke litt først. Men det finnes et par tre. De fleste av de tror jeg stort sett holder på med ull og farging av ull, litt usikker på, med litt utstyr. Men i hvert fall så vet jeg at spinnvilt har masse utstyr, så i tillegg til ull. Jeg skal ikke tørre å si noe om de andre. Da må jeg gjøre litt research først. Mye mulig de har masse. Skriv det gjerne i kommentarene hvem som, hvis dere vet litt om hvem som har hva av utstyr. For det skulle jeg jo sjekke opp, men det jo glemte jeg. Så det kan dere gjerne skrive i kommentarene sånn at det ligger under for folk. Når de skal gå igjennom og se hva de skal begynne på. Ja. Som sagt, dette var mine tanker. Sikkert mange som er enige, sikkert mange som er uenige. Folk er forskjellige hva de synes er vanskelig og hva som er lett. Jeg lærte å spinne selv om jeg begynte på et litt vanskelig fiber på en litt dårlig håndtegn. Det gikk et. Man må bare være litt mer tålmodig. Og man må bare ikke gi opp. Det er et håndverk, og det krever litt trening. Så må gjerne gjennom en halv kilo før man er liksom, føler at man begynner å få dresen på ting. Ikke for tvil. Fordi at når du kommer ut i andre enden, så er det noe av det deiligste som finnes, å bare sitte der og mate inn. Det er en utrolig deilig følelse, og enda bedre å strikke med det garn du har spunnet. Det er verdt alt. All banning, alt strev. Mitt første garn har jeg ikke lenger. Jeg fikk ikke engang vaske det før jeg la det opp og strikte en lue av det. Jeg var passegira. For all del. Det er ting som får stjerne i øynene mine. Det å spinne er kjempegøy. Og selv om du ikke har tenkt å gjøre mye av det, så kan du ha en liten håndtegn, en liten fiberdott og prøve det. Det koster ikke all verdens. Ok, jeg håper dette ikke skremte folk vekk. At det faktisk fikk folk til å ønske å prøve seg. Eneste formålet mitt var at ikke folk startet på det aller, aller vanskeligste og tror at dette klarer jeg aldri. For det gjør du. Du klarer dette. Det bare er greit å gå minst motsatt vei hvis du har en tendens til å ikke like en stor utfordring. Så start gjerne på håndtegn. Du kan spinne ganske mye og ganske fort på håndtegn. Det er ikke så tregt som du tror. Du kan gjerne begynne på en rock. Men pass på at rocken kan gå sakte nok. Og at rocken din har stort nok hull. Og store nok sånne ringer som du skal gjennom før du går inn på snella. Til at du kan starte å spinne. Og man starter med å spinne relativt tjukt med store klumper. Sånn er det. Sånn, der har vi aldri vært. Så det er bare gøy. Spinn med klokka. Sett tvinn mot klokka S. Begynn midt på treet på fiber. Både på lengde og på tjukkelse. Begynn midt på treet på håndtegnstørrelse. Ikke for smått, ikke for stort.
greit tommelfingerregel. Ok, da tror jeg har snakket mer enn lenge nok. Jeg hadde trodd det skulle bli en kort episode, men sånn blir det jo aldri når jeg begynner å prate. Ok, da får dere ha det bra så lenge, og så for all del prøv dere. Det er kjempegøy.